Ståle, kamp mot Esbjerg i morgen. Hvilke tanker har du gjort om den kampen? Esbjerg er et hold vi skal ha riktig stor respekt for. De har hatt en god sesong til nå. Lagd noen flotte prestasjoner i Europa. Er et riktig godt konteringshold, men har også matchvinnere som kan lage det lille ekstra. Samtidig så synes jeg at Nils har fått dem godt organisert. Så det er et svært hold å møte, men det er en fin utfordring for oss nå. Det er to år siden siste kamp. Det er mange spillere der har vært vekk på landsholdstur. Hvor føler du i stålen nå? Det er litt sværere da, vet du. De har vært og spilt på hold som måske spiller en annen type fotball enn det vi laver og har andre prinsipper, men det er hverdagen. Og nå har vi fått to treninger sammen hele gruppen torsdag og fredag, så får vi håpe at det er nok. Kan du merke noen psykologisk effekt av den seier jeg fikk mot Viborg sist? Ja, det er alltid godt å vinne, og særlig hvis man ikke har vunnet på lang tid. Så får vi se, men det nytter jo ikke å vinne en kamp nå da, vi må vinne mange. Og hvordan skal I vinne den neste i morgen? Nei, det får du se i morgen. Programmet presenteres av Unibet, sportsbetting på mobilen.